Det heter ikke du. Så dette er hjertet. Hjertet. Og det spiser du. Og her har du leveren. Leber, det vet du ikke. Ja, ja. Det her spiser du. Ja. Ta vare på kroppen og ete best mulig kvalitet fra nærmest mulig, tror jeg er det viktigste. Det er mye som spiller inn. Folk snakker om at kjøtt ikke er sunt. Ok, hva slags kjøtt da? Det er kjøttet du får på McDonalds. Eller til en lokal ku og så bare borte det og etter gras. Så dette er hjertet? Hjertet. Og det spiser du. Og her har du leveren. Leber, det vet du ikke. Ja, ja. Det her spiser du? Ja. Jeg tror det er ganske viktig å ha gode vaner. Det tror jeg er viktig. Enten om det er det første du gjør om morgenen. Hva er det første du gjør om morgenen? Så du vet det jeg må gjøre for at jeg skal være best mulig forberedt til den arbeidsdagen. Ja, det er å få litt dagslys av det. Dagslys? Ja. Hva gjør det med? Hvorfor gjør du det? Nei, det er bra for døgnrytmen. Jeg har begynt å filtrere vannet mitt litt. Jeg tror det kan ha store benefits på kropp og sånne ting, så derfor gjør jeg det også. Derfor det ble City, jeg sier det er der jeg tror jeg kommer til å utvikle meg best. Ja. Jeg tror det er det beste sporting-prosjektet i verden akkurat nå, og jeg tror det er der jeg kommer til å gjøre det best. Det er den beste ligaen, og ja, det er en kul klubb. Hva sier du til de som sier at du har valgt Manchester City for at det var der du fikk mest penger? Ja, det er ikke sant da. Det er jo jeg først og fremst sier. Så det er ikke sant, men spekulasjoner, du kan aldri styre og bestemme hva folk tenker og sier om deg. Det har jeg lært i mine år som fotballspiller. Sånne ting kan jeg ikke bry meg om, men derfor mest bare tro hva du vil.